Jeg skal si litt om tre ting. Først noen refleksjoner om trendene akkurat nå. Så skal jeg bruke mest tid på hvordan vi kan legge til rette for droneflyvning. Og så litt om hva vi har gjort det siste året. Jeg liker å kalle det som skjer på teknologifronten nå, som den perfekte storm. Nå er det så mange ting som vi setter i gang med. Noen av tingene har vi holdt på med en god stund. Min sjefssjef, Ingeborg, snakket litt om dette i morges. Vi ser at droner er med. Men også 4G og 5G, som jeg skal snakke mest om. Der skjer det mye på utbyggingssiden på 4G. Og så har vi så vidt begynt på 5G, men som vi tror får en utrolig viktig rolle i tiden fremover. Og så har vi det som skjer på IoT. Og så har vi også tatt med Mission Critical. Vi har jobbet en del med DSB og Nkom for å svare på denne her RFI-en for neste generasjon nødnett. Så hadde det tekniske ansvar for Telenors svar. Og der ser vi at en bieffekt av å basere neste generasjon nødnett på de kommersielle nettene er jo at vi må bygge utrolig mye mer dekning, flatedekning. Og det burde jo være musikk i ørene til dronepiloter, vil jeg tro. Og så har vi AI som vi trenger for å håndtere alt det vi klarer å samle inn. Det hjelper ikke så mye hvis vi klarer å samle inn mye, men ikke gjør noe mer med det. En annen bieffekt av neste generasjon nødnett er at vi må robustifisere hele nettinfrastrukturen. Og så har jeg også tatt med roboter sammen med droner, da, fordi jeg tenker at droner også, i hvert fall i noen tilfeller, kan være roboter. Spesielt hvis de får hender og sånt og kan gjøre ting. Så det er bare en betraktning om det som skjer. Og så i lys av det, så er jo spørsmålet, hvordan kan en telekom som Telenor legge til rette for droneflygning? Så vidt jeg har skjønt, så er det to typer konnektivitet som er viktige. Det ene er å styre selve dronen. Og så er det eventuelt å streame det som dronen ser eller samler inn fra sin sensorikk. Og så har jeg også skjønt litt at man bruker maritim broadband radio, og så i mange tilfeller så er det litt rigging som skal gjøres i forkant av droneflyvning. Men vi tenker jo at hvis man kunne henge på 4G og etter et 5G, så er jo det kanskje det letteste. Og så kommer Nokring etter meg og snakker om andre løsninger også for konnektivitet. Men jeg kommer til å fokusere på 4G. Det som er veldig oppløftende, det er at standardiseringsorganene har begynt å se på dette. 3GPP er det organet som standardiserer 4G og 5G. Etter hvert 6G og så videre. Og så har vi GSMA, som er sammenslutningen av aktørene i økosystemet. Begge de to har begynt å se på, gitt mobilnett man bygger, kan de også brukes for droneflyvninger, og eventuelt hva må gjøres for å få det til. Og da er det to rapporter som jeg tror flere av dere vil ha interesse av å titte litt på. Dette er den ene. Dette er 3GPP. De har etablert en studiegruppe for å se på dette. Fordi, som Ingebjørg sa, det er ingen tvil om at vi bygger 4G-dekning for terminaler på bakkenivå. Når vi skal snakke om droneflygning, så får vi en helt ny dimensjon. Vi får høyde også. Så hvis jeg ser på den formuleringen til høyre, så står det with base stations antennas targeting terrestrial coverage. Så det, i første omgang så er det ikke snakk om at vi skal lage sånne air-ground-dekning, som skal gi dekning til helikopter og sånt. Det er en egen sak.
Og det som viktig å tenke på, det at vanligvis så tilter vi antenner ned for at vi skal fokusere dekningen bakkenivå. En effekt av en drone som henger kanskje på 100 meter vil se flere basestasjoner enn en bruker på bakken. Og det kan skape interferens. Så jeg tittet litt på denne rapporten, og det liksom interferens, interferens, interferens. Det det man mest bekymret for. Og så det en annen rapport som mye mer høynivå, som beskriver mange use case, men som en veldig fin intro. Så hvis noen av dere ønsker å lese, hva tenker disse mobilstandardiseringsorganene om 4G, 5G-støtte for droneflats, så begynn med den, og eventuelt se på den andre. Da det mye interessant lesning. Så disse ser sånn ut. Den ikke så tykk. En times lesning. Den andre det litt mer size på. Og masse konkrete use case og masse tall og sånt. De som liker radio kan ha det ok her. Ja, som sagt, vi bygger dekning for terminal på bakkenivå. Vi bruker prediksjonsmodeller, som ofte stemmer, men ikke alltid. Vi skulle gjerne hatt noen målinger også. Og så det maksimal oppløsning på 90 ganger 90 meter. Og så det sånn at dekning endres over tid. Vi gjør ganske store endringer i mobilnettet. Flere har jo sagt at ja, det fint med 4G, men det jo ikke 4G der vi flyr. Så nå vi oppe på 82% av all dekning. Det helt klart at vi skal betydelig høyere opp. Men 100% blir vanskelig. Men hvis det blir noe av de planene vi har for neste generasjon nødnett, så vil vi øke den prosenten betydelig. Så det vi trenger, det egentlig tredimensjonalt dekningskart. Dette tatt fra en drone, Maven som fløy den, under Telenor-festivalen, som vi kalte det. Så den henger over Fornebu her. Så tanken at hvis vi kunne gjøre noen målinger med drone, så kunne vi kanskje komme noe videre. Interferens har jeg allerede nevnt. Så da tenkte jeg bare skulle gå gjennom et eksperiment vi gjorde. Så har jeg fått hjelp av Bergen Robotics, spesielt Nils Jakob Berland. Jeg synes jeg så det der, ja. For å teste dette her. Og så det spørsmålet. Hvordan måler vi dekning da? For når vi skal sjekke dekningen, så bruker vi en sånn teknisk terminal her. Så da lånte vi bort en sånn teknisk terminal til Nils Jakob. Og da gjorde han en veldig sånn high-tech øvelse og lime den fast til dronen. Og da var tanken at altså, vi får jo en logg fra dronen med posisjon i tre dimensjoner. Og så denne her kjører skript og samler inn LTE-målinger. Og så kjørte vi også skript der vi målte downlink-hastighet, uplink-hastighet og forsinkelse. Og da, når vi plotter dette, så får vi opp en masse målinger. Dette vel på Sotra et eller annet sted. Og så har vi brukt samme fargekode som vi bruker i våre interne dekningskart. Hvis vi sammenligner med våre interne planleggingsverktøy, så det litt grovere. Dette akkurat samme kartutsnittet. Det de samme fargekodene. Men ja, jeg vet ikke hva som gir best oversikt over dekningen i området. Jeg vil tro at det det til venstre. Skal vi se om den flytter på seg? Ja. Det som kult at man kan bruke et verktøy som Google Earth. Og vi ser den dype grønnfargen betyr veldig bra dekning.
Og da ser vi der dronefighten begynte, der det jo rødt. Så der det jo egentlig ikke dekning. Så fort du kommer litt opp i lufta, så det plutselig mye bedre dekning. Men så har vi noen partier der vi ser vi sliter litt. Og så ser vi opp og innover fjellet, så ser vi den ene veien å fly. Der det grønt hele veien, mens en litt alternativ vei, da slipper man mye mer med dekningen. Så vi ser at når vi kommer opp mot, var det opp mot 120 meter eller noe sånt, så varierer dekningen veldig mye. Så ideen at hvis flere kunne gjøre denne type målinger, så kunne vi kanskje kartlegge dekningen for eksempel langs kraftledninger der man flyr mye, som vi hørte fra Statnett, og komme videre. Så da det spørsmål om vi kan gjøre noe sammen. Fordi vi ser at det ikke så mye ekstra som skal til å bruke en sånn terminal med en sånn programvare. Det koster lisensene en formue, så dette vil ikke funke. Det alt for dyrt. Men kunne vi lage en sånn duppeditt som vi kunne binde fast til droner som flyr andre oppdrag, og på en eller annen måte samle dette her og bearbeide det. Kanskje kan vi få noe nyttig ut av det. Så jeg snakket litt med noen tekniske miljøer hos oss, og de mener at hvis vi kan hente posisjon og så videre over Mavlink, jeg kan ikke så mye om det, men jeg skjønte at det en protokoll der man kan få en stream av informasjon fra dronen. Hvis de kunne kombinere det med et LTE-modem og en mikrokontroller og så videre som kan kjøre noe script og sånt, så kan vi kanskje få til det vi gjorde på veldig sånn primitivt vis med denne. Så det som jobben, det altså å definere et økosystem og velge løsninger og samle inn målinger. Så jeg vil egentlig invitere alle her til å komme med ideer om hvordan vi kan gjøre dette her. For vi tror at dette kan funke, og det uendelig mye bedre enn å ikke ha noe informasjon. For de planleggingsverktøyene som teleoperatørene har, de og blir laget for dekning, for å etablere dekning på bakkenivå. Så spørsmålet om vi kan ta dette til neste nivå og tenke tre dimensjoner i stedet for to dimensjoner. Så e-postadressen min kommer på slutten. De av dere som interessert i å jobbe og diskutere litt hvordan vi kan ta dette videre, også ha use case, send en e-post til meg. Jeg begynte å lage en Facebook-gruppe der man kunne diskutere, men først så trenger jeg lodde interessen for å se om vi skal gå videre med en sånn gruppe. Så litt om det vi har gjort. Dette en foil fra prestasjonen min i fjor. Telenor har jo, og Nordkring, har jo utstyr stående ute over hele landet. Og vi mener at droner perfekt for oss å i alle fall kartlegge tilstanden. Å gjøre arbeid vel litt lenger frem, men vi med på det hvis det blir mulig. Så vi har begynt litt med skogridding sammen med Smart Systems. For det et kjempeproblem for oss. Spesielt når det snør, så legger trærne seg bare over disse stolpekursene våre. Og her går jo landsnett og alt mulig. Men siden vi har på å si tusenvis av kilometer, så må vi vite hvor problemet størst, slik at vi kan prioritere det. Og da droner perfekt. Dette en pilot som vi kjørte for veldig kort tid siden. Der vi inspiserte radiolinjeutstyr. Dette vel brannfjellmaster oppe på Ekeberg.
Jeg har ikke sett resultatene enda, men de sa det, det fungerte utrolig bra. Da sparer man en klatretur, som i hvert fall et halvdagsprosjekt, og man må ha to klatre, og det et veldig stort prosjekt, og så klatre opp. Og ikke ser man så bra heller. Dronen kan jo fly rundt og se disse parabolene fra utsiden. Det jo vanskelig når man henger i masta. Og så skjer det ganske mye på Svalbard. Så har vi en drone. Her har det vært litt diverse øvelser og sånt. De ser jo mye på hvordan kan man etablere dekning hvis det har skjedd en ulykke. Fordi 4G-dekning på Svalbard jo mildt sagt begrenset. Så der har vi en ganske svær sånn fixed wing drone. Så jeg snakket med Guttorm Hansen, som Telenor-sjef der oppe. Så han lurte fælt på hvordan vi får dyttet en basestasjon inn i den. Men det, vi skal finne en løsning. Og så er jo Svalbard veldig utsatt for ras rundt Longyearbyen. Vi har jo sett noen av disse snørasene som har... ja, man hadde jo til og med omkomne. Og så er det search and rescue, altså turister som roter seg bort. Og så skjer det jo veldig mye på klimafronten med isbred som trekker seg tilbake, og sjøis som blir borte hele året, og så videre. Så der er jo droner helt essensielt. Og så, som Ingeborg snakket om tidlig i morges, så tittet vi også litt på transponderløsninger, som er Andøya Space Center. Så dette var bare snapshot av ting vi jobber med. Som Ingeborg sa, vi er helt i startgruppa. Som personlig synes jeg at dette er veldig kult. Men det er en ganske stor organisasjon å dra med seg. Men her er e-postadressen min. Hvis dere er interessert i å jobbe litt videre med å lage 3D-dekningskart, send en e-post. Og hvis det er nok interesse, så lager vi en gruppe sånn at vi kan diskutere. Vi tror det er mange som kan bidra. Det blir jo en dugnad til, da. Og vi tror at en sånn enhet som kan kobles til Mavlink på dronene, kan lages mellom 500 og 1000 kroner. Det er de estimatene jeg har fått internt hos oss. Det var det jeg hadde å si. Tusen hjertelig takk.